Good morning, America. Er dere klare for en magisk dag? Monster! What? Først må du gi inn den. Good morning. God morgen. God morgen. Kommer du deg ut av bilen, eller? Ja, så vidt. Jeg er så sliten. Er du klar for det her i dag? Nei. Hvor lyst har du egentlig til å bare holde senga? Minus. Nei, jeg har jo trening, trodde jeg siste spør om det. Jeg har veldig lyst til å legge meg og sove. Men du, hvordan gikk pokeren i går? I går gikk det skikkelig til helvete. Jeg kjøpte Rebuy 3 ganger. Så jeg hadde en skikkelig, skikkelig dårlig dag. Jeg skulle gitt meg etter gang nummer 1, og jeg skjønte uansett hva jeg spilte på, så traff jeg ikke. Så det var en av de dagene. One of those days. Ja, takk for at du minner meg på det. Det var ikke meningen. Skal vi komme oss inn og gjøre litt bein, da? Er du klar? Get that butt up, up, up. Jeg har vært flink i dag, da. Yes. Skal vi gjøre det nissen tidligere, eller? Get a rush. Yes. Free samples. Free samples. Skal du bli større og sterk som Arnald, da? Nei. Men jeg spiser jo ikke proteinpulver og sånn, da. Men jeg prøver meg på sånne pre-workouter og sånn. Eller gi litt mer energi. Og aminosyrer og recovery er jo skader ikke akkurat. Nei, kanskje du kommer deg i dag, da? Nei, men jeg er bedre nå enn jeg var. Jeg blir alltid... Å, der står vi. Har du glemt? Jeg er så vant til at vi står der borte. Men jeg blir alltid bedre etter trening. Jeg er skjelver i leggene. Terje hadde vært stolt av meg nå med de leggetreningene, altså. I dag er det en deilig, varm dag også. Ja, hva skal vi gjøre i dag, da? What are we doing today? Jeg må skrive. Jeg synes vi bør komme oss ut når det først er varmt. Så jeg skal ikke skrive, da? Jo, det kan vi først. Jeg må nesten jobbe litt, da. Ja, I know. Skal ikke bare sole seg i glansen, liksom? Au. Av suksess man ikke skaper selv. Nei, skal vi jobbe litt, og så gjør vi noe morsomt etterpå. Ja. Skal du ta neglene dine i dag, forresten? Ja. Poker nails. Jeg spiste av meg den ene neglen i går, faktisk. Ja, men jeg hadde en så forbannet dårlig poker da. Det var helt... Det er så nedtur da, fra dagen før, som jeg spilte så jævlig bra, og så kommer bare... Jeg lurer på hvorfor sånne dager kommer, da. Hva var det kaltes? Tilt? Full tilt. Full tilt, da. Hvordan ser det ut når du tilter deg? Nei, jeg blir sånn, jeg kjenner altså at det begynner å koke opp i huet, liksom. Du blir varm herfra opp. Og så bare gjør man masse, masse feil når man først er i gang. Så det er liksom det å puste og roe seg ned og vente, da. Men når man først begynner å tape, så taper man så jævlig, liksom. Det er bare... Noen dager er sånn. Shit happens? Nei. Mm. Back to action. Teste. Jeg prøver å fikse neglen med en gang, ja. Goodbye, my love. Det tar ikke så lang tid. See you soon. See you soon. Nuss. Vær så god. Tusen takk. Kanskje du får en... Det er så skikkelig ekkel ut. Ja. Kanskje du får energien tilbake. Mm. Smak da. Åh, yummy, yummy.
Wait for energy and recovery. Ja, det smaker Coca-Cola. Jeg ikke så veldig glad i Coca-Cola, ja da. Vil det smake? Den så jeg ganske gislig. Ja, den kan jeg til å drikke hver eneste dag. Nei, det gjør det. Natt! Åh, ja. Precis som den bør gi deg god recovery. Det var ikke noe særlig. Den smakte ikke godt. Sånn doven cola har stått en uke. Ja. I solsteka. Terningkast 1. Ja, det de som liker det. Var det noe å anbefale? Nei. Nei. Nei, skal vi finne på noe morsomt? Etter at du har hvilet. Ja, jeg må sove en time. Yes. Do you want to join me buy donuts? Huh? Will you want me to buy donuts? Yeah. Donuts for dinner? What the hell are we doing? Buying the donuts. Ah. Donuts. I come to have a hjerteinfarkt, vet du, vet du. Take it. Jeg vil ikke se på den engang. Åh. Jeg begynner å svette og hårene reiser seg allerede, altså. Er det noen som er klare for donuts? Yay! Go nuts, donuts. Ja! Vi er kommet! Har dere bare havet det? And the donut is express is home. Og bam, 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 bam. Nei! De to er middag. Jeg er kaldsvetter. Se på de padsa allerede. Oi, oi, oi. Hva er det så ille her da? Shit. Det er... Hva er det for noe? Shit, altså. Hva er det jeg begir meg ut på? Hjelp! Ja. Åh, kom igjen, Edvards første donut på 20 år. Det er sjokolade på den. Det er skjelver. Og eggekrem inne. Hvor mye sliter du nå, fra 1 til 10? Du må ikke koste den opp igjen. Åh, fy faen. Jeg svetter, altså. Se her, da. Hva er det som feiler du, da? Se, ja. Donuts, liksom. Jeg ser det. Ja. 20 år til neste gang, igjen. Heia! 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 Hva er det resten av her? What the hell did I do?